tar det lang tid før verden har fått høre evangeliet? Det går fortere og fortere. Så det veldig mye å glede seg over, men det tar tid. Men nå har tempo økt betraktelig de siste 30 årene. Det kan vi si. I hvert fall når det gjelder bibeloversettelse til nye språk. Hvilken rolle har Wycliffe i dette her? En stor rolle har jeg forstått. Ja, Wycliffe en hovedaktør på verdensbasis når det gjelder bibeloversettelse. Internasjonalt står Wycliffe for 75% av alle aktive bibeloversetterprosjekter i dag. Og det betyr at per i dag jobber Wycliffe med 1600 forskjellige språk. Hvor mange språk skal Bibelen oversettes til? Ja, vi regner at fortsatt i dag det litt i overkant av 1900 språk der det behov for bibeloversettelse, hvor ingenting påbegynt, ikke noe språkarbeid påbegynt. Så her en god del som gjenstår, men altså det 1600 aktive prosjekter per i dag, og det jo mange som også fullført. Og hvor mange språk har Wycliffe så langt klart å både fullføre prosjektet på? Ja, det har jeg ikke akkurat tall på, men det i hvert fall en 1200 nytestamenter. Så det mange språk som har fått noen deler. Noen har fått lydfiler, og det noen komplette bibler. Så det litt forskjellig også hva som behovet, og hva man har kapasitet til. Hvor dere velger å satse? Hva satsingsområdene hen? Satsingsområdene overalt i verden der det språk som der det behov for Bibel, hvor man ikke har tilgang på Bibelen, på et språk man forstår godt. For de fleste drar det som morsmålet. Altså sånn som nordmenn lærer jo engelsk på skolen. De fleste av oss klarer oss ganske bra på engelsk. Men hvis vi i norsk menighetsliv kun hadde hatt engelsk Bibel tilgjengelig, så ville vi følt det var fremmed, for ikke å snakke om hvis det bare var på tysk. Og på samme måte vil det være mange land der man har et nasjonalspråk som man lærer på skolen, som man har Bibelen, men det ikke det samme som å få det på det språket du snakker hjemme, som du tenker og føler på, og det som regel morsmålet. Og det det vi snakker om, de språk som gjenstår i dag, det snakkes av noen hundre millioner mennesker. Det minoriteter, det små folkgrupper fra noen tusen opp til noen millioner. Altså, norsk vil jo være en slik minoritet i verdenssammenheng. Ikke sant? Men norsk har vært lenge. Norsk har vært lenge, og vi har både bokmål og nynorsk, og vi kan velge mellom 78 og 88 og 2011. Og, ikke sant? Vi godt vant. Så det betyr at vi rett og slett litt bortskjemt? Vi i hvert fall godt vant og velsignet, vil jeg si, med å ha det vi trenger for å kunne ta til oss. Og Guds ord, for å høre Guds ord forkynt, og dermed blir det også naturlig både å be og formulere bønner utifra Bibelen, og sanger og så videre, så det mye som følger med det å ha ordet, Bibelen, på sitt språk. Hvordan går dere fram når dere skal oversette Bibelen? Det jo ikke gjort på noen uker i hvert fall. Nei, det en ganske stor omfattende jobb. Først så det at de språkene som gjenstår i verden i dag, de som regel ikke nedskrevet heller. Så man begynner med lingvistikken, som går på å analysere språket, klassifisere det, finne ut grammatikkreglene, finne ut hvilke lyder, hvor mange lyder i det språket skiller mening. Og da ser du hvor mange tegn du må ha i alfabetet. Og så må du begynne derfra. Men parallelt med det så kan du begynne med også bibeltekstene. Men de kan ikke nedskrives endelig i en form som kan publiseres før du har fått et anerkjent og godkjent alfabet. Så slik jobber lingvister og oversetter og eksegeter, gjerne side om side, eller samarbeider. Og så må det ganske mye kontroll inn i bildet. Du oversetter, og så må du oversette tilbake, slik at noen andre som ikke har vært de som satt som oversettere, kan kontrollere at oversettelsen grundig. Vi tar jo ikke lett på å oversette det vi regner som Guds ord. Dette må ta lang tid når du skal holde på å si nærmest lage et skriftspråk helt fram til en bibel. Ja. Hvor lang tid tar det? Ja. Tradisjonelt. Hvis vi går noen år tilbake, så sa man i hvert fall at det ofte tok en 20 år med et nytestamentet fra et team, la oss si et mann- og koneteam, dro ut og bodde i bussen, for å si det sånn, med folk. Nå går det fortere, og det jobbes på så mange flere måter. Det jobbes gjerne i team, det jobbes i klynge, som vi kaller det, i flerspråksprosjekt, med beslektet språk, vi har dataverktøy. Det vanskelig å si noe bestemt om år, men det klart at når man holdt på et par år, så begynner enkeltbøkene i Bibelen å komme. Men det tar tid.
Men hva betyr dette her for dem da, at de får det på sitt eget språk? Jeg husker jo Sigmund Evensen dro vel ned til Papua Ny-Guinea og lagde rabalder der nede. Ja, altså man kan lytte til den ene historien etter den andre, men et folk som begynner å få Bibelen og Bibelens historier litt og litt på sitt språk, da kommer også vitnesbyrdene om at det forandrer folk fra innsiden. Det noe med hva det gjør, og det klart at det ingen utlending som kan komme og lære et språk godt nok til å virkelig skrive det godt. Altså man kommer som en medhjelper. Det jo de som eier språket og kan det, som må finne de gode formuleringene. Og det gjør jo også det at det blir jobbet med av de som eier språket. Og den som har vært involvert i det oversetterarbeidet går jo heller ikke upåvirket gjennom det. Men må de være utdannet de som innfødte da, for at de skal være med på dette her? Eller kan du bruke folk, for det vel ikke alle som har en universitetseksamen å henvise til i bussen? Det vel kanskje nettopp der at Wycliffe-personell kan komme inn og ha ekspertisen, og da trengs det god utdanning. Linguistikk, teologi, exegese, gresk, hebraisk og så videre. Men så det viktigste med de nasjonale medarbeiderne jo at de flinke med sitt eget språk. På samme måte vi kan sikkert tenke oss blant nordmenn vi kjenner, noen kanskje mer begavet enn andre, eller flinke har en gave i det med å formulere seg og forstå seg på språket, bruke det godt. Og det de medarbeiderne vi må lete etter når vi ute. Det de vi ber Gud om å lede oss til. Ja, sånn at vi kan få et team med folk som flinke med sitt eget språk, da kan vi lære de opp til det de trenger å kunne for å jobbe sammen med da den eksterne ekspertisen. Så pleier det å gå veldig fint. Men så det steder i verden hvor det slett ikke enkelt å få inn Guds ord. Det rett og slett motstand. Ja, det har du helt rett i. Og det ingen tvil om at de språkene som gjenstår i dag, det kanskje de minst tilgjengelige, vanskeligst tilgjengelige språkene. Og det mange steder man må jobbe undercover, altså du må jobbe i hemmelighet, eller kanskje stasjonert i et naboland, eller egentlig bare være et virtuelt team som samarbeider via internett. Så det mange steder du ikke kan arbeide åpenlyst, det helt riktig. Og hvordan rekrutterer dere folk i Norge da? Sånn, og hvordan finansierer dere dette her? Altså, rekrutteringen skjer ved at folk som hører om oss, som har en interesse eller som kjenner at det trigger noe, tar kontakt. Og vi forsøker jo å være tilgjengelige, være til stede, være på nettet. Sigmund Evensen, som tidligere daglig leder og fortsatt 100% aktiv i Wycliffe, jo mye rundt på bibelskoler, vært i UiO, mange steder. Og vi forsøker å benytte de anledninger vi kan til å komme ut i media. For vi vil gjerne at folk skal vite om oss. Dette for den som kjenner at dette med språk og Bibel en interesse, da kan det hende dette noe for, akkurat for deg. Ikke sant? Og så det klart at det er ingen annen måte å finansiere dette på enn ved givere. Så det jo stort sett kristne, mest enkeltpersoner, noen ganger menigheter, forsamlinger, står bak og støtter enkelt prosjekt eller gir til Wycliffe generelt for å gjøre oss i stand til å gjøre denne jobben. Så vi kjører med en ganske liten stab i Norge og sender ut og ja, men vi har ambisjoner. Ja, hvor mange det i Norge? På hovedkontoret vi rundt 5 årsverk i Norge, og akkurat nå har vi vel 16 utsendinger ute i 12 forskjellige språkprosjekt. Og dette kan jo variere litt fra år til år, hvem som ute og hjemme og det behov for flere. Og hvis vi løfter øya litt utenfor Norge og ut i Europa og ut i verden, hvor mange det som engasjert i Wycliffe da? Vet du, det tallet har jeg ikke akkurat. Jeg lurer på det kan dreie seg om rundt 6000 medarbeidere. Altså det en stor organisasjon som jobber i mange språk i mange land i verden. Og det et veldig solid arbeid, fordi du kan ikke ta lett på å oversette Bibelen, så her veldig mye fagfolk.